Tydeligvis så driter fridagene mine i at jeg har fri. Så i dag står vi opp klokka 8. Noe som er alt for tidlig når jeg har fri, folkens. Hva er det her for noe tull? Jeg vil sove lenge. Men det... Folk har visst... Eller folk... Det er visst andre planer for meg. Så da... Jeg er liksom ikke trøtt nok til å legge meg og prøve å sove mer, liksom, for det skjer ikke. Jeg har prøvd, for jeg våkna for en halvtimes tid siden, så... Men nei da, så da starter vi dagen klokka 8. Guro har funnet seg kjole til premiera neste uke, og den var utrolig fin, og egentlig veldig, veldig typisk Guro, er det logisk å si. Vi har også funnet et par ting på TGR, som vi kommer til å vise frem etterpå når vi kommer hjem, for det er ikke nok til en innkjøpsvideo. For at det er noen gaver, så det var liksom ikke... men jeg fant meg en sånn liten panda-ting som jeg må bare vise frem. Da er jeg ferdig sminka, ferdig dusja og ferdig krølla, holdt jeg på å si. Pia har vært snill og hjelpet meg å krølle håret. Nå skal jeg straks kjøre til sykehuset. Jeg skal på ettårskontroll i dag med sykepleier og ernæringsfysiolog. Jeg har satt av 2,5 time til denne timen, så jeg håper at vi er ferdige litt før, fordi at klokka 4 så skal jeg ta tog inn til Oslo, sammen med folk fra jobben. Noe som vil si at hvis timen på sykehuset var i 2,5 time, så er jeg ikke ferdig før 3 der. Med trafikk så er jeg kanskje ikke her før 4:30, og da er det på en måte bare rett inn, skifte og snu i døra. Ikke at det gjør noe, det overlever det, og det er ikke det. Her er hva Guro endte opp med å ha på seg i dag. Jeg liker den kjolen, altså. Den er fin, da. Veldig grann rød strape med strømpebuksen. Ok. Jeg sa vi skulle vise frem det vi kjøpte i butikken i stad. Vi var på TGR og kjøpte noe kort. Vi kjøpte et stort kort. Og så kjøpte vi 2 små kort, men jeg har ikke noe lyst til å vise, kan vise bare sånn. For jeg har ikke noe lyst til å vise resten, for da, hvis de som skal ha korta en eller annen gang, ser dem, så skjønner de hvem det er til. Og så har jeg bare kjøpt meg en sånn plastlommeting på Nille, der jeg skal ha alle jobbpapirene mine. Sånn at jeg har dem et sted, arbeidskontrakten min og lønnsslipper og sånne ting, at jeg har dem et sted. På TGR så kjøpte jeg meg også den her, som er en sånn panda-mynt-lommebok. Jeg har kjøpt meg, noe som dere kommer til å se i et annet haul, så har jeg kjøpt meg en sånn kortholder-ting, og da hvis jeg skal bruke den, så trenger jeg et sted å ha mynter og sånne ting. Så da kjøpte jeg den her, for det var jo panda. Hallo! Og så kjøpte jeg meg en stripete singlet på hennes og Maurits. Og i posten i dag så fikk vi et Fretex-magasin. Jeg visste ikke at Fretex hadde magasin en gang. Men det er kult, så da er det her helt sikkert noe jeg og Guro kommer til å lese. For det er faktisk litt tøft at de har et eget magasin. Jeg vet ikke om det er noe som skal begynne å komme ut. At det kommer ut sånn innimellom, eller om det her er noe som skal begynne å komme ut fast, eller hva det er for noe, men det gjenstår jo å se. Jeg driver og rydder i skapet mitt og fant pandagenseren min. Den her har jeg kjøpt i Newcastle, og den har faktisk vært litt liten, men nå merker jeg at den begynner å bli stor. Han er jo alt for varm til å bruke om sommeren. Jeg merker bare det igjen liksom nå, men det er en sånn fin hvis vi skal sitte ute om vinteren, eller ikke om vinteren. Hvis vi skal sitte ute på kvelden om sommeren, så kan det her være en sånn grei genser bare slenge på seg. Så jeg har ikke lyst til å kaste den, eller selge den riktig enda. Men det kan hende sånn etter
neste liksom på en måte slutten av året, så kan det hende jeg kan selge den. Jeg driver og rydder på rommet mitt, så jeg tenkte jeg skulle vise dere et av systemene jeg har. Jeg bruker sånne mapper, sånn som det her, til å sortere papirer. I den første så har jeg jobb, der er det liksom lønnsslipper, arbeidskontraktene mine, kopier av CV-en min og attester som jeg har fått fra tidligere jobber. Så har jeg den røde her, som er da sykehusmappa mi med alle papirene angående operasjonen og sånne ting. Så alt av sånne timer og sånne ting, det legger jeg inn her sånn at jeg har det på ett sted. Den mappa her fikk jeg tildelt av sykehuset på informasjonskurset, så det har bare blitt på en måte at det har blitt sykehusmappa. Og i den siste her så har jeg alt av skolepapirer som da er vitnemål, kopier av vitnemålet fra videregående, og kursbevis fra meny og sånne ting, sånn som post i butikk. Jeg har vitnemålene mine fra NKS, som er sånn nettskole, der jeg har regnskapsmedarbeiderutdannelse. Så alt det ligger inni her, og da vet jeg liksom på en måte hvor jeg har alt sammen. Så det har jeg da, og så her har jeg da satt på lapper, og jeg har også skrevet på mappa her hva det er, sånn at jeg vet hva det er oppi der. Da er vi hjemme fra, eller jeg er hjemme fra Oslo. Det har vært utrolig koselig, og nå skal jeg bare inn og komme meg inn i varmen, holdt jeg på å si. Nå er jeg hjemme, klokka er sent, og jeg er veldig trøtt, som dere ser. Jeg klarer liksom ikke å åpne øynene engang. Jeg kommer til å forklare litt mer hva som skjedde på sykehus og sånn i vloggen i morgen. Bare for at jeg orker rett og slett ikke nå. Nå er jeg så sliten, så nå må jeg gå og legge meg. Ja, vi må hilse til et par folk først. Ja, så da skal vi bort til Pia, for vi skal hilse til et par folk. Hoi! Hallo! Vi skal hilse til Sonja og Anette. Hei! Og så... Men du prater i mellom, så kan jeg finne... Ja. Yeah. I don't know. Jeg hadde det veldig koselig i Oslo i dag. Vi har vært på Valmans og spist. Åh, hei og hopp for et show! Herregud, så bra! Det var helt utrolig. Jeg har kjempelyst til å dra tilbake der, for det makene til show og makene til god mat, det skulle du vete lenge etter. Fy søren, det var en fest, for det var kjempemoro. Ja, vi har hørt det at Mira har bursdag i morgen, så altså da blir i dag når dere ser det her. Så vi vil bare ønske Mira en kjempefin bursdag. Gratulerer så mye med dagen. Ha en flott dag. Og med Jespen til Guro så sier vi natta og takk for oss, og så ses vi i morgen. Natta! Natta! Natta!